Dagens hilse kommer i dag fra hjemland til Sandebakk og Mathilde. Og da vet dere sikkert hvilket land det er. Det blir for enkelt å spørre med quizzen. Men før vi kommer med quizzen, så skal vi få en liten hilsen på. Hva er ditt navn? Anne. Anne fra Danmark. Hun vil si noe nå. Vipers er best. Ingen protest. That's very good. Og spørsmålet i dag er, hvor mange landskaper har Sandebakk Pedersen for Danmark?